Sex on the Beach afterski går jo mot veis ende, men det gjør ikke kjærligheten mellom Caroline og Christian. Karakterer, og nå kan de endelig avsløre det alle har lurt på. Se her. It's you and me, moving like a speed of light into eternity. Eternity, det er Chris Brown, og det er meg og Caroline. Hva er status mellom dere? Status mellom oss to er at jeg spurte Caroline, kan du egentlig bo her, for nå har du vært litt lenge på besøk, kanskje. Spurte om hun bare hadde lyst til å bo hos meg, og at vi liksom er kjærester, da, sånn som ting står nå. Så vi er kjærester. Og dere er eksklusive? Ja. Det er vi. Sånn hyppig brukt ord på ex. Ja, eksklusive. Jeg er veldig glad i deg. Så jeg får se hva som skjer på utsiden, men her inne i hvert fall så føler jeg at vi to er veldig eksklusive. Hva betyr det egentlig det? Det er at man ikke puler noen andre. Ok, ja. Nei, men det gjør vi ikke. Jeg er veldig glad i deg, Caroline, du vet det. Det er vel bare da. Det er et ulle kan forandre ingenting. Jeg liker ikke å innrømme det, at jeg er frisk deg, men jeg er det. Blir dere fort sjalu på hverandre, eller? Altså, jeg går ikke rundt og stresser. Jeg kan bli litt småsjalu. Caroline har veldig mye kompiser og sånn, som ikke jeg vet om meg. Det går greit, liksom. Jeg bare må bare svi fra og spørre. Utseendet til Caroline er bare helt på point, altså. Har du møtt svigers, eller? Møtt pappa. Jeg har møtt pappa Brenna. Det var veldig hyggelig. Jeg kom fra et møblert hjem, så liksom veldig vant til det her med foreldre. Og... Jeg tror pappa synes at Caroline er den mest oppegående individet jeg har tatt med hjem noensinne, tror jeg. Oi! Synes at det virker veldig, veldig lovende det her, da. Han har ikke sett på Ex on the Beach. Nei, de får ikke lov. Tror du du har funnet din store kjærlighet, eller? Ja, kanskje. Værste ordet noensinne. Funnet din store kjærlighet.